I min oppgave I norsken har jeg valgt å se på Hedda Gabler av Henrik Ibsen, og det valget folk tar når de velger status og penger overfor kjærligheten. I Ibsens bok Hedda datter av general Gabler. Hun har I sin oppvekst levd bra, og har alltid hatt høye standard på ting. Rykte og statusen hennes har alltid hatt en sentral plass, og I boka møter vi henne rett etter hun gifta seg med Jørgen Tessmann, og de kom hjem etter bryllupsreisen. Jørgen overlykkelig, og overmåte glad og stolt over at Hedda, den vakre Hedda, valgte ham, og ikke noen av de andre mennene. På Heddas side det en litt annen historie. I en samtale med Brakk, så en god venn av Hedda, forteller hun han hvorfor hun valgte å gifte seg med Jørgen. Men si meg, hvordan skal jeg egentlig forstå at vi par av meg og Jørgen Tessmann, mener de? Nå ja, la oss uttrykke det så. Og den som gikk der, og endelig med vold og makt, ville få lov til å forsørge meg. Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke skulle ta imot det. Nei, nei. Fra den siden betraktet. Som Hedda forteller, gifter seg ikke for kjærligheten, men for trygghet, status og penger. For Heddas del var det ingen kjærlighet rettet mot Jørgen. Hennes kjærlighet lå heller hos herr Eilert Løvberg. I boka forteller Hedda at Eilert ikke var anstendig og hadde en for dårlig status. At en mann som drakk og hadde mange kvinner ikke var god nok for henne. Det ble altså Jørgen, den fremtidlige professoren, som Hedda skulle sette sin lit til, og være med og klatre statusstigen med. If you got the money, I think it would be funny, Hvis du ikke sa Lise at det veldig mange mennesker som gifter seg for penger og status. En undersøkelse viser at 73% av kvinnerne som ble spurt ville garantert gifte seg for penger. Og hele 71 av de sa igjen at de var sikre på at de kom til å skille seg med den de gifte seg med. Dette viser bare hvordan det blir. Hedda Gabler bekalt et veldig moderne drama, og Ibsen selv bekalt det moderne dramaets far. Det største tabet for disse kvinnene jo å slippe den ekte kjærligheten. Når han later som en elsker person for pengene skyld, gir han slipp på de årene og sjansen han har for et langt liv med den de virkelig elsker. Noe disse kvinnene gjør siden de ikke får den kjærligheten de trenger, involverer seg I shopping, sladring og affærer. Siden det skjer så lite spennende I livet til disse kvinnene høyt oppe, søker de drama og intriger. Dette veldig tydelig I Hedda Gabler. Dette gjenspeiler seg veldig I Hedda Gabler, ettersom Hedda elsker å manipulere menneskene rundt seg. Hun I grenseland til en affære, og hun elsker å snakke om andre. Et eksempel på dette når Hedda forteller et løvborg det Thea fortalt når jeg all betroenhet tidligere den dagen. Du Thea, vær noe sånn ferdig. Ja, visste folk den beskjed om at reiste efter meg. Og Hedda, hørte hva han spør om. Var det en avtale mellom deg og han at du skulle reise til byen og passe på meg? Var det kanskje folk den selv som fikk deg til det? Og har du? Han hadde saktens bruk for meg på kontoret igjen, eller var det på kortbordet han savnet meg? Og Løvborg, Løvborg! En skål for gamle folk nå så. Ikke mer nå. Husk på at de skal ut og lese for Tessmann. Som man ser, så det mange likheter mellom Hedda Gabler på 1800-tallet og jag etter status som det det nå I 2010. Menn og kvinner med makt sliter derfor med å vite om noen elsker dem for deg de eller for pengene og statusen sin. Det et økende problem I samfunnet for noen, og Ibsen var selvfølgelig klar over at dette ville fortsette. Dette jager og den lengselen etter status, som for noen sterkere
enn den de har et ekte kjærlighet. I Hedda Gabler endte jo dette her helt dramatisk I forhold til at hun tog livet av seg.